Vi skal i dag se på noen, eller to kvinnelige kunstnere på slutten av 1700-tallet og begynnelsen av 1800-tallet. Og de er begge to viktige pionerer, fordi de faktisk ble innvalgt i det franske akademiet, eller det kunstakademiet i Paris. Den ene av dem er den Elisabeth Louise Vigée Le Brun, og hun skal vi først se på. Hun var, som de aller fleste vi har snakket om, datter av en kunstner, som også var hennes første lærer til hun var ca. 12 år gammel. Han døde imidlertid, og da var det slik at moren gifte seg på nytt med en gullsmed som var veldig rik. Men som Elisabeth, som senere skrev sine memoarer, ikke var særlig glad i. Hun skriver at jeg hatet denne mannen, ikke minst fordi han gjorde bruk av min fars personlige saker. Han gikk rundt i hans klær akkurat slik de var, uten å tilpasse dem til sin egen kropp. Men heldigvis for henne var hun omgitt av tre malere, som gjaldt henne på alle måter. Det var Doyen, det var Grøs, og det var Vernet. Og de fikk alle betydning for henne, og vi skal derfor kort se på disse. Denne Doyen, han var en rokokomaler egentlig, som begynte å nærme seg neoklassisismen. Og det bildet dere ser her av offringen av Ifigenia er typisk barokk. Men han var en viktig person for denne Elisabeth. Og det var også Grøs, som var en meget interessant maler på 60- og 70-tallet, lavet en rekke bilder som fremdeles er viktige. Blant annet dette bildet med farens forbannelse, som er ett av to bilder, som forteller litt om et helt nytt forhold mellom far og sønn. Sønnen vil ikke gå i farens fotspor, han vil finne seg selv, og derfor blir han forbannet av sin far om å reise ut. Når han så kommer tilbake igjen, og det er det neste bildet, så ligger faren akkurat for døden. Han laget altså enkle bilder på mange måter som forteller ganske mye om tiden. Og fikk veldig god kritikk i begynnelsen, men etter hvert så ble han upopulær og ble ikke så interessant lenger, og da døde han i stor fattigdom og ble nokså glemt. Mens Vernet, der ser dere jo på hans ytre, han laget en rekke marinebilder, bodde det meste av sin tid i Roma, og arbeidet vesentlig som neoklassisist, som nyklassisist. Vi kan se dette bildet fra en idrettskonkurranse på Tivan, som er bygget opp helt, slik vi sa sist, som nyklassisistiske bilder vanligvis ble. Men disse tre var avgjørende for denne Elisabeth. Hun giftet seg i 1776 med en maler som heter Jean-Baptiste Pierre Le Brun, som også var nedstammet fra den store Le Brun, som var Ludvig den 14. store maler. Han oppga hurtig maleriet og stod seg på kunsthandel, og var den første som startet med kunstauksjoner. Så han har et stort navn innenfor kunsthandelshistorie, fordi han var en nybrottsmann. Derfor ser de han her i hans eget selvportrett med massevis av grafiske blad. Men noe særlig sympatisk mann var han ikke, som vi skal komme tilbake til. Elisabeth bestemte seg tidlig for å bli portrettmaler, og hun gjorde også meget tidlig suksess med sine bilder. Hun var bare 13 år da hun faktisk fikk sine første gode kritikker. Og etter hvert så arbeidet hun seg oppover og ble dronning Marie Antoinettes malerinne. Jeg tror hun har malt over 30 bilder av henne. Vi skal se på noen av disse bildene nå. Det er karakteristisk at hun laget også noen landskapsbilder, men det var først og fremst som portrettmaler. Og det var det veldig mange kvinner på den tiden som gjorde. Vi har jo sett tidligere på 15- og 16-tallet at da var kvinnene like ofte historiemalere. Men på denne tiden
så var det portrettmalere de først og fremst ble. Og det var et uhyre stort marked for dette, så de mulighetene for å kunne bli rik var absolutt til stede, og det ble hun da også. Dette er hennes yngre bror, som senere ble både dikter og dramatiker. Døde riktignok ganske tidlig. Og dette er en kjent landskapsmaler, Hubert Robert. Og dere ser at han er moderne kledd. Han har ikke noe parrykk. Mens denne Vernet derimot, han har kledd seg på den gamle måten med en parrykk. Så det er morsomt å se forskjellen mellom disse to. Han er en mer sånn begynnende romantisk maler. Han er mer konvensjonell. Jeg ser at han maler med en mer pen dress. Han har sikkert ikke en eneste klatt på den. Men dette bildet laget Elisabeth fra Maria Theresia av Østerrike, som var mor til Marie Antoinette. Hun ville ha et bilde av sin datter i fullt hoffutstyr. Og her ser dere henne med et speil og bakgrunn. Og inni det speilet kan vi se en stor søyle. Og det var ganske vanlige slike kongelige portretter at man kunne se dem i deres riktige ytre. Og så er det en byste av mann på skapet bak. Men de ble altså venninner. Og her har hun da laget et bilde som ikke er et portrett egentlig, men som egentlig er et bilde av freden som bringer overfloden tilbake. Freden er hun med mørkt hår, og overfloden er denne lyse damen i forgrunnen. Og dere ser at hun har massevis av frukter og det hele. Som et eksempel på den fred som man enda hadde i Frankrike på dette tidspunkt, selv om det ulmet. Og det er et ganske flott bilde, komponert med denne freden som er det store, det som hun nettopp er kommet ned, og hennes draperi har ikke helt lagt seg ned, men er en slags beskyttelse over freden, eller overfloden. Her har vi et annet bilde av dronningen med en rose ute i naturen. Hun var nemlig veldig glad i naturen, som vi skal komme tilbake til om et øyeblikk. Svært opptatt av det, så jo seg selv som en liten bonde. Hun hadde sauer som var meget hoffmessig kledd også. For alt måtte være tilpasset den store dronning. Men hun hadde det ikke så veldig greit, fordi hun kom fra Østerrike, hvor de hadde en meget fri hoffkutyme. Det vil si at de kunne kle på seg selv, og de kunne gå ut i parken. Men da hun ble gift med denne Ludvig den 16. og ble hans dronning, så fikk hun beskjed på at hun overhodet ikke fikk lov til å kle på seg selv. Hun skulle ha to påklederske. Så hele hennes liv ble fullstendig annerledes enn det hadde vært, og hun likte det dårlig. Men det var kutymen, og det var ikke den kutymen hun var oppvokset med, fordi at Maria Theresia hadde et langt, langt friere, lot alle sine døtre, hun hadde mange av dem, som alle sammen giftet seg med konger og prinser, de fikk en mye friere oppdragelse. Her er en av de adelige. Hun ble en foretrukket portrett av hoffets damer. Og dere ser også moten her. Nokså nedringet. Men altså også med disse litt fromme øyne oppad. Så den er både from og ikke helt from, kanskje. Det var få av dem som var. Men her ser vi da en hertuginne som har kledd seg som en bondekone. Og det var høyeste mote på denne tiden, på grunn av dronningen. Fordi dronningen jo hadde laget seg et lite gårdsbruk i Versailles, hvor hun hadde da disse pent påkledde sauene. Ellers hadde hun da et, som dere ser, dette et interiør
Og man kunne få lov å gå der i parken og beundre hennes sauer. Og det var det å kle seg som en bonde, som hun egentlig gjorde. En ganske pent kledd bonde, riktig nok, men, eller bondekone. Men det var høyeste mode, også blant hertuginner. Og det finner man jo ikke før den tid. Da skulle man med en gang man så et bilde av en hertuginne, forstå at det var en hertuginne, men det kunne man ikke her. Men hun var en hertuginne som fulgte dronningens vei. Denne, så problemet for Ludvig den 16., det var at han var på en måte reformvennlig, men ytterst svak. Han hadde da en finansminister, de Colonne, som var meget progressiv, og som ville gjennomføre noen lover som kunne ha lettet for borgerskapets vanskelige liv. Men han hadde ministre, og disse ministrene, de styrte ham, til tross for at Ludvig den 16. var eneveldig, og egentlig kunne bestemme akkurat så mye han ville selv, så klarte disse ministrene å fortelle ham at nei, det var veldig lite lurt. Og så fikk denne mann avsked. Og det var begynnelsen til slutten. Fordi Marie Antoinettes svoger, nemlig keiser Josef den 2., som dere ser i rødt her, han hadde overtatt fra sin mor, egentlig i 1764, men moren levet jo ennå og sa til ham at du kan ikke slippe til, selv om han var den egentlige keiser. Hun var jo bare gift med hans far. Men hun sa helt fra begynnelsen av at hun var født til en Habsburg, og hun var derfor født til å regjere. Så han slapp ikke til før hun døde i 1780. Og da begynte han med en gang med reformer, en rekke reformer. Det var han som for eksempel var skyldig i at man ikke fikk lov å ha store begravelsesfølger, fordi det gjorde forskjell på folk. Så man fikk lov til å følge en avdød til byporten, men derfra skulle man ikke følge noen, og da skulle begravelsen være anonyme. Det er grunnen til at Mozart, som døde i 1791, ikke har noen grav. Det var et stort følge som fulgte ham til byporten, og så måtte alle gå hjem. Så hvor han er begravet, vet man ikke. Men hans efterfølger forandret denne loven ganske snart, men altså ikke så snart at Mozart fikk en grav. Denne keiser Josef II kom på besøk til Paris og fortalte sin svoger, Ludvig den 16., at hvis han skulle ha fred i riket, så ble han nødt til å prioritere de fattige. Han måtte gjennomføre en rekke reformer, for ellers så ville revolusjonen komme. Josef II ordnet det slik at det ikke ble noen revolusjon i Wien og det østerrikske keiserdømmet. Men Josef II, han klarte ikke dette. Og grunnen til det var at de franske ministrene, de hadde en stor lidenskap, og det var å hjelpe amerikanerne mot engelskmennene. Engelskmennene var nemlig fiende nummer én for Frankrike. Og engelskmennene hadde hele Amerika som sin koloni, men amerikanerne gjorde opprør, og franskmennene hjalp amerikanerne med dette opprøret. Der brukte de nesten alle pengene, slik at de ikke hadde nok til å hjelpe sine egne, som da var grunnen til revolusjonen. Og selv om Ludvig den 16. forsøkte å få dem overtalt, så nyttet det ikke. Her ser vi på den ene siden et hvitt flagg, det er Frankrikes flagg på den tiden, og så på den andre siden er det det amerikanske flagget. Washington som sitter i midten her. Frankrike og USA ble jo der nære venner, og de tok også efter hverandre når det gjaldt menneskerettigheten og videre slike ting. Hun malte altså bilder slik som dette, av denne baronessen Crusol, med en bakgrunn av grått. Det hadde hun lært av de store spanske malerne, Velázquez og de øvrige, og så den sterke rødfarven mot. Og så ser dere at hun er meget musikalsk og sitter og leser partiturer. Eller satt og leste partiturer, men så snudde hun seg der mot malerinnen. Det er ganske flott laget,
fordi man får bevegelse inn i dette bildet her. Og her hun har malt Marie Antoinette med tre av sine barn. Det var bare en av disse barna som vokste opp. Ingen av dem ble drept under revolusjonen, men de døde faktisk de to første før, og den siste overlevet. Men ble ikke noe av henne egentlig. Men her sitter hun da med barna og om, for hun var også viktig for henne å være en mor. Dette er et av de bildene som er mest kjent av henne. Det er datteren Julie, hun hadde kun en datter, som sitter og ser seg selv i speilet. Og så ser vi henne både i profil og forfra ved hjelp av speilet. Det er meget flott komponert, må man si. Absolutt. Et bilde som man ofte trekker frem som et av hennes viktigste bilder. Denne Julie var en dame som ble meget problematisk etter hvert som vi skal se. Men det er interessant at hun også har malt en muslim, en sånn såkalt dervish, som altså tilhørte en mystisk retning, som hadde en egen dans, som Elisabeth var til stede og fikk se. Hun ble meget imponert over dette. Og han ser jo også ganske svær ut med sin sabel. Og ellers så er det interessant å se at de fleste av de kvinner hun avbilder, de leser. For det er jo faktisk slik at det var kvinner som leste. Og dette var akkurat på den tiden, på 1700-tallet, hvor romanen kom. Romanen, den hadde et publikum nesten utelukkende blant kvinner. Så dette er ikke hvem som helst. Det er lærde kvinner. Kvinner som er opplyst, som kan lese, som kan lese et partitur også. Og det var viktig for henne å få frem. Og her har vi da et selvportrett med datteren Julie. Og her ser de meget glad i hverandre ut. Og det var de også i begynnelsen. Men som ofte mellom mor og datter, så er de i begynnelsen. Alt er fredelig. Men dette er jo et veldig søtt bilde. Og dette er altså laget i revolusjonsåret med en madame Vergaux som også tilhørte den høyere sosietet. For det var nesten bare slike damer som gikk til Elisabeth, og det skyldtes også at hun tok ganske høye priser. Det var ikke hvem som helst som kunne bli malt av henne. Og det ønsket hun heller ikke. Dette begynte hun å male i 1789, men gjorde det først ferdig langt senere. Det er også en sosietetskvinne, ikke adelig, men likevel. Og det er plassert ute i naturen. Legg også merke til hvordan dette treet innrammer henne. For det var altså en av tidens tanker som Marie Antoinette var opphavet til, dette at det å ferdes i naturen var særdeles viktig. Og så kom den franske revolusjonen. Den begynte jo i 89. Den begynte med stormen på Bastille. Så vi ser her i et samtidig maleri. Et stort fengsel, hvor de rev det ned og slapp fangene fri. Det var innledningen. Borgerskapets store revolusjon. Og grunnen til at borgerskapet var viktig, det var jo det Ludvig den 14. hadde gjort. Fordi Ludvig den 14. hadde jo oppdaget at staten under ham på mange måter skulle ledes av aristokratene, altså av adel. Så adel hadde veldig stor betydning, og det ville ikke Ludvig den 14. finne seg, fordi deres interesser var helt forskjellige. Og derfor satset han på borgerskapet. Og det hele grunnen til at han bygget det svære Versailles, det var fordi at han fratok landadel alle deres privilegier. De hadde hatt tollrettigheter og det ene med det andre. De ble fratatt dem, og så ble de hoffadel istedenfor. Så de måtte rett og slett bo i
i Versailles og være med når Ludvig 14. Stod opp om morgenen og la seg om kveld. Det var det de fikk penger for oss å gjøre. Ellers så ville de simpelthen ikke klart seg. Og dermed ble adel knekket, og borgerskapet ble fremhevet, fordi det var borgerskapet som drev handel. Og Ludvig 14. Var veldig opptatt av at handel skulle frem. Men det var likevel grenser for hvor langt de borgerne fikk frihet. De fikk det til et visst grad, men bare til et visst grad. Og på slutten av 1780-årene så var prioriteringen, altså amerikanerne, mye mer enn folket. Slik at det var mangel på en hel del ting. Akkurat som vi ser i dag også i Afrika blant annet, at det blir opprør når det er mangel på mat eller mangel på alminnelige goder. Her har vi da en hel del av disse tingene som ble skjedd i. I 1789 så ble jo menneskerettighetene vedtatt. Og så i 1792 så kom den enorme septembermassakren, hvor bortimot 1300 geistlige og adelige ble henrettet. Alle de som hadde gunstige posisjoner i samfunnet. Og så ser vi terrorregimet, nemlig de som ble giljotinert. Og det ble etter hvert flere og flere. Særdeles mange, faktisk. Men det var en ny oppfinnelse. Fordi at når man fikk hodet kuttet av giljotin, så gikk det av med en gang. Men før så var det gjort med øks. Og da var det ikke alltid man traff godt. Og det var naturligvis mye, mye verre. Så de var stolt av giljotin. En del av bourbonene, altså, de gjorde ingenting med kongen i begynnelsen. De bare tok fra ham eneveldet og lot han bli et mer konstitusjonell konge. Så en del av prinsene, ikke hans barn, men de øvrige, de var på frifot. Og de ble da malt av denne Lebrun. Og vi ser her, dette er ikke barn av kongen og dronningen, men nevøer. Og her har vi noen av dem. Så hun fortsatte altså, også efter revolusjonen, å male en del av de adelige. For de ante på en måte fred og ingen fare. Man håpet jo at kongedømmet skulle fortsette, for det hadde Robespierre egentlig tenkt. Men så ombestemte de seg og ville innføre en republikk. Her har vi kongen og dronningen, der ser jo at kong Ludvig den 16. Kanskje ikke akkurat var trykket av intelligens. Han var altså, på en måte reformvennlig, men altså ytterst svak, tørde ikke å si særlig mye. Han var barnebarn av Ludvig den 15., så han var ganske ung da han kom på tronen, og Ludvig den 15. var svært upopulær. Så han, da han ble kronet i 75, så ble han sett på som en fornyelse, men folk ble fort veldig lei av ham. Og hun ble sett på som en ganske naiv dame. Og her ser dere henrettelsen av kong Ludvig den 16. den 21. januar i 93. For da tenkte man, og en av grunnene til det var at i 91 så hadde Marie Antoinette flyktet sammen med sin mann. Det var hun som tok initiativet. De flyktet og kom nesten over grensen til Schweiz. Men der ble de tatt. Og da hadde samtidig Marie Antoinette røbet en del statshemmeligheter til Josef den 2. og hans umiddelbare efterfølger. Og dette ble sett på som landsforræderi. Og da ble situasjonen en annen, og etter hvert så ble man enig at man skulle henrette dem like godt. Man gjorde det først med kong Ludvig, og så 16. oktober samme år så gjorde man Marie Antoinette. Men hun oppførte seg meget ærefylt da hun ble giljotinert. Hun viste ingen redsel, men det gjorde hennes mann. Men hele problemet for stakkars Elisabeth var at hun som dronningens hoffmaler, hun ble plutselig da upopulær. Og det ble hun allerede i 92. Og da ble hun nødt til å reise fra Paris. Hun klarte å komme seg til Roma.
Og der fikk hun et nytt publikum av en rekke aristokrater. Noen av dem hadde flyktet fra Paris, andre hadde kommet på sin store dannelsesreise fra England og Russland og Østerrike. Og der fikk hun da et stort publikum. Fikk male ganske mange. For eksempel denne komponisten Giovanni Paisiello, som senere kom til St. Petersburg, som Katarina den Stores hoffkomponist. Men det var han ikke på dette tidspunktet. Eller denne Gagarin, som også var en russisk adelsmann, en prins, som var i Roma for å bli et dannet menneske, slik det var vanlig på slutten av 1700-tallet og begynnelsen av 1800-tallet. Det skal stå 1791 her, ikke 1891. Og så, en av de tingene som var svært populær på denne tiden, det var at kvinner, de lavet tablåer. Og denne Ann Pitt, som også bodde i Roma, hun lavet et tablå hvor hun spilte datteren av Zeus og Hera, som giftet seg med Hercules. Hun var ungdommens gudinne. Og da spilte man dette, og Elisabeth Lebrun, hun lavet en rekke bilder av akkurat dette, for det var svært populært. Man likte at de gjorde dette, det gjorde man i selskapslivet. Så sto hun frem, og så spilte hun da Hebe, og alle visste hvem Hebe var den gangen. Ingen vet det i dag, men den gangen var man jo klassisk dannet, så det visste man. Og så malte hun sin datter som 12-åring, i ferd med å gå i badet. Og dette syntes mange var på kanten, at hun malte sin datter. Og mange så senere hen at det var ikke rart at denne datteren ble som hun ble, når hun allerede som 12-åring opptrådte på denne måten her. Men det er et ganske flott bilde mot en sitter ute i naturen, ikke sant? Ikke langt fra et vann, for hun var altså, hadde nettopp gått i badet. Og så reiste hun da til Napoli, og der traff hun da Emma Hamilton. Hun hadde vært et menneske som hadde gjort veldig mange rare ting, men hun giftet seg da til sist med ambassadør Hamilton i Napoli. Så Napoli var jo stedet for visekongen av hele Syd-Italia og Sicilia. De to Sicilia, som det het, var så spansk, i spansk besittelse. Og hun var altså ambassadefrue, og hun var mye med i selskapslivet, og da hadde hun akkurat slike tablåer som dette her. Hun spilte en bakkant, altså en tilhenger av Bacchus, som da ble vill og gal. Og så her, som en sibylle. Og dette var altså ganske typisk for Emma Hamilton. Og det mannen er mest kjent for, det var at dette var jo akkurat ved utgravningen av Pompeii. Og han sørget for at svært mange av de gjenstandene man fant under utgravningen ble dokumentert, tegnet og kom ut i en stor bok. Og hun støttet ham på mange måter i dette arbeidet. Men hun var ellers et menneske som kanskje ikke alltid oppførte seg som en ambassadørfrue. Men populær var hun. Og dette er meget karakteristisk for det hun arbeidet mye med. I 1792 så tenkte hun at nå kunne hun reise tilbake til Paris. Nå hadde det hele lagt seg. Da var jo ikke kongen og dronningen enda henrettet. Hun skrev derfor til sin mann. Hun hadde altså mistet sitt franske statsborgerskap øyeblikkelig etter at hun hadde flyktet. Men mannen hadde forsøkt å forsvare henne, men til ingen nytte. Og i 1794 så søkte mannen og fikk skilsmisse fra henne for å unngå å miste alt han eide. Han skrev da til henne at beklageligvis, eftersom du er landsforvist, så vil jeg bli assosiert med deg, og da mister jeg alt jeg har. Han hadde altså som sagt en kunsthandel som var meget lovende. Men han var heller ingen trofast ektemann. Han hadde utallige elskerinner. Selv tjente han ganske mye på sin nyskapende kunsthandel.
Men likevel så brukte han mye av hennes penger, for de bestod ennå i Paris. Han hadde ikke kunnet ta dem med seg. Og de gjorde han da, brukte han da på alle sine kvinnebekjentskaper. Hun derimot gjorde stor lykke i Roma og ble innvalgt som medlem av Accademia di San Luca i Roma. Det var en stor ære, men da var han jo allerede i 1783 blitt medlem i Paris av Académie Royale de Peinture et Sculpture. Så, og det var en av de første kvinnene i Frankrike som var blitt medlem av Kunstakademiet. Det mistet hun i 1789, men hun hadde altså vært det. Og selv om hun var medlem der, så fikk hun likevel ikke anledning til å få undervisning der. Men hun fikk lov å stille ut sammen med dem. Og det i seg selv var noe nytt. Her har vi dette. Det eksisterer jo ennå, Accademia di San Luca i Roma. I dag har de også en stor samling med kunst. I 92 så reiste hun da, i stedet for å reise tilbake til Paris, så reiste hun til Milano. Milano var på det tidspunktet en østerriksk by. Hun reiste dit fordi hun ønsket å slå seg ned i Wien. For der mente hun ville få en stor kundekrets. Og der kunne hun lettere sørge for seg selv og datteren. Og hun fikk anledning til å reise til Wien. Først var hun altså i Milano, og så dro hun da til Wien. Og der lavet hun da bilder av prinsessen av Esterhazy som Ariadne. Esterhazy var jo meget kjent familie på den tiden, ikke minst fordi de var ungarske, de bodde altså i Ungarn, men det var jo en del av Østerrike på den tiden, og Haydn var jo store deler av sitt liv deres hoffkomponist. De var blitt fyrster. Ariadne, hun spiller her Ariadne, og Ariadne, hun var jo en kongsdatter på Kreta som hadde hjulpet Theseus til å ta Minotauros, som var inne i denne store labyrinten. Og ingen hadde turt å gå inn der fordi det var umulig å komme ut igjen. Men Ariadne sa at hvis du tar deg en tråd med deg, og tar den, så vil du bare nøste den opp igjen når du går ut. Og han, Theseus, klarte da å ødelegge denne Minotauros, som var halvt okse og halvt menneske, og befri Kreta for dette. Og så sa han at som takk for dette vil jeg gjerne ta deg med til Aten og gifte meg med deg. Men i stedet for det så lot han Ariadne sitte igjen på en liten gresk øy. Og så for han alene tilbake. Han var helt luta lei av henne. Og der sitter hun og klager. Og på denne tiden, helt tilbake til 1500-tallet fremover, så er det uendeligheter av sanger, klagesanger. Altså Ariadnes klager over den grusomme Theseus. Men samtidig så var det hennes lykke. Fordi at mens hun satt der og klaget, så kom Bacchus, vinguden, forbi. Og han ble forelsket i henne og sa, hvis du slår deg sammen med meg, så vil du bli guddommelig. Og hun slo seg sammen med ham og ble en gudinne. Så det bare viser at hvis man er tålmodig, så vil det gå veldig godt, selv ved en skilsmisse. Og det er jo godt å vite. Og her sitter hun der så og klager. Og det er denne prinsessen Esterhazy. Og det var et av de tablåene som hun var opptatt av og spilte. Så det var hun som ønsket å bli fremstilt som Ariadne her. Eller så var det særdeles mange grever og grevinner som i Wien ville bli avbildet av henne. Og her ser dere det østerriske landskap i dette grevskapet som denne Maria Theresia Bucquoy rådde over. Og det er et veldig flott bilde. Og det viser også at hun kunne lage landskap, som hun også senere gjorde en del av. De er godt komponerte, og folk var veldig opptatt av dem, og hun ble sett på som en av de aller beste portrettistene på denne tiden. Her er vi en annen grevinne, Kinski, og så malt i naturen. Det å male folk i naturen var jo noe som begynte i England faktisk, på 1600-tallets første del.
Og så ble det etter hvert vanlig, også på kontinentet. Og her var det naturlig, fordi at de jo bodde i et land med mye natur, og de ønsket selv å bli fremstilt i naturen. Og så dette er et veldig flott komponert bilde, hvor hun innrammes av disse grenene over henne. Og her har vi da en prinsesse fra Liechtenstein, som er så glad at hun flyver i luften. Det var jo det som vi kan gjøre i dag med hjelp av sånne maskiner som dette. Men hun gjorde det altså simpelthen fordi at hun ikke lar seg male dette. Så hun var ganske oppfinnsom, for det var ikke mange som ble malt på denne måten tidligere. Så der ser det svært mange adelsmennesker som kommer til Lebrun og vil male. For de visste alle at hun hadde malt Marie Antoinette. Hun var en kongelig maler. Og her ser vi henne i det hun holder en liten gullskål frem. Og her er det er også her litt natur i bakgrunnen, men det er ikke så lett å se. Men hun står med det klart frem fra dette. For dette er jo en tid hvor man malte taktilt, det vil si at strøkene ikke var mulig å se. Det var det i noen andre malerier. Jeg går jo tilbake til Tizian via Rubens og Rembrandt og i rokokkoen. Men i nyklassisismen så malte man taktilt, det vil si at man malte slik at man ikke skulle se strøkene, men at det rommelige skulle fremheves som om det virkelig var en helt levende person. Man skulle ikke fremheve at det var et maleri som man skulle gjøre innenfor den andre tradisjonen fra Tizian og fremover. Men så fikk hun, mens hun var i Wien, en forespørsel fra tsarinna Katarina den store. Hun var tysk, og hun ville svært gjerne at Elisabeth skulle komme til hennes hovedstad og male. Hun var svært opptatt av kunst. Det var hun som fylte Eremitasjen, som vi ser nedenfor, med bilder. Hun sto i nær forbindelse med Diderot i Frankrike. Sikkert hver eneste salong i Frankrike, der fikk hun av Diderot et langt referat, og så en liste over de tingene hun burde kjøpe der. Elisabeth lavet også et portrett av henne, men det er ikke bevart. Men slik så hun ut, av en ukjent kunstner. Denne Katarina, den store, hadde jo da overtatt makten. Hun myrdet sin mann, simpelthen. Og så tok hun makten selv, og ble en meget, meget kraftfull styrer av det store russiske riket, etter tysk maner. Og hun lavet da en rekke portretter av folk som ønsket at hun skulle portrettere dem. Og her er denne russiske damen fremstilt som om hun var i Italia, i Pompeii. Der ser at Vesu, der røker det fra toppen, som det ofte gjorde. Så det bare viser at hun var bodde i St. Petersburg, men hun hadde vært på mange reiser tidligere, så hun var velkjent med verden. Og igjen så ser dere da en prinsesse med sitt barn. Så sitter ved et piano som viser at hun også kan spille. Det er jo slike ting som var viktig, altså. Og fremover at kvinnene ikke på noen måte var uvitende, men tvert imot var meget fylt av kunnskaper, både innenfor kunst og litteratur og det hele. Det var ganske vakre farver også her, med det grønne, det mot det blå og det røde, og en mer nøytral bakgrunn. Denne grevinnen her, som faktisk var en formoder for forfatteren Tolstoy, som jo var greve, viser også hvordan hun kan turnere. Altså,
dette svære gule skjallet som hun har rundt seg, et enormt, som er så ganske flott dandert mot den hvite kjolen hennes, og så naturen i bakgrunnen. En liten foss. Det er ganske... Hvis man går nøyere inn på disse, så ser man jo at hun varierer omgivelsene ganske mye. Så selv om det er portretter alt sammen, og mange sier at det er for mye av disse portrettene, det forandrer seg jo nå etter hvert. Når vi kommer neste gang, så er det ikke så mange portretter. Skjønt akkurat i begynnelsen neste gang, så skal vi ta en fotograf, en av de tidligste fotografene, og hun lar vi ta portretter for det meste, naturligvis. Her har vi igjen en lærdame som også tilhører adel, som sitter da i et vakkert palass med en søyle i bakgrunnen og leser en bok og har flere andre bilder rundt seg. Så hun er et menneske som også er opptatt av både kunst og bilder. Så, og den, med den blå bakgrunnen mot det røde og det grønne, det er ganske virkningsfullt. Hun tjente en formue på dette. Hennes, altså, de betalte særdeles høye summer for dem. Han var bankier og mesene, en av tidens rikeste menn. Han betalte særdeles mye for dette bildet her. Han var Moritz von Fries, han var tysker, men han bodde da i St. Petersburg og arbeidet for dronningen, eller tsarinnaen. Og dette er en stor hertuginne. Også hun plassert utendørs, men mot en himmel. Og så med disse den flotte fjæren i hatten, som passer så godt til skyene rundt. Og det er litt rød og blå. Der ser jeg at det er en ganske stor grad av variasjon i hennes oppstillinger av disse. Og det var det de satte pris på, og det var derfor de betalte så mye for det. Så hennes bankkonto ble bare større og større. Igjen, så kan man spørre, sier disse bildene her noe om karakteren deres? Hun her ser jo litt mer huslig ut. Hun er en grevinne. Hun hviler seg mot en flott pute. Ser litt trist ut, kanskje. Det gjorde jo mange av disse. For de ble jo, de hadde jo ikke noen stor stilling egentlig i dette samfunnet. For kvinner var ikke som menn. Men altså, Lebrun fremhevet som sagt ofte at de var lærde, disse kvinnene. Her igjen en prinsesse. Her ser man litt av interiøret hun sitter i. Mot den det grønne, disse ganske flotte kjolene og den røde oppsatsen. Nei, det er virkelig ganske godt gjort. Så når man legger dem ved siden av hverandre, så ser man hvor flink hun er til å variere og skape nye situasjoner. Det er ikke sånn som mange portrettmalere gjør. De har en stilling, og så der maler de alle. Vi har en bergensmaler som var slik, men jeg skal ikke si hva han heter, men det er ikke uvanlig. Men det gjør altså ikke Elisabeth Louis Vichy Lebrun. Og disse to som også er prinsesser, som sitter så pent og ser nært sammen. Og dette var den siste kongen av Polen. I 1797 så ble Polen utslettet. Fra midten av 1770-årene og til 1797 så ble Polen spist opp, dels av Østerrike, dels av Tyskland og dels av Russland. Og på denne tiden hadde Russland fått hovedstaden, Warszawa. Og da var denne mannen her en konge uten rike. Men han var konge i navnet.
Så var ikke Polen noe land i det hele tatt inntil 1918. Det var en av grunnene til at Chopin var så opptatt av, som var halvt fransk, var så opptatt av å bruke polske melodier, laget poloneser og den slags. Hans første klaverkonserter, som han også skrev i Warszawa, de har en rekke temaer som er polske. Men han flyktet jo til Frankrike. For det var altså ikke, det var etter hvert et russisk rike, store deler var russisk, og russerne var mye, mye verre enn tyskerne og østerrikerne, fordi at de også ville utrydde religionen. De ville ikke at de skulle være romersk-katolske, men de skulle være ortodoxe. Og det ville altså ikke polakkene. Det var en av grunnene til at de holdt fast ved dette, som de også gjorde det under kommunismen. Altså, jeg synes det er så mye nærvær i mange av disse portrettene av henne. Så man ser, man er så nær dem, man opplever dem, det som de ser på oss. Og dette er igjen en adelsdame i Russland. Pent kledd som hun er, og det gule mot det blå, som er komplementærfarver, som varieres i hodeprydelsen. Og en annen av disse grevene som hun malte, de sto i kø for å male henne og bli malt av henne. Og her hun da malt sin egen datter som Flora, som altså blomstergudinnen. Hvis dere ser nøye på dette, så syns folk at det gikk, lå på grensen, absolutt på grensen av det man gjorde med sin egen 19-årige datter. De hadde altså, mor og datter, et nært forhold i begynnelsen. Men Elisabeth tenkte primært på seg selv og sin karriere, og brydde seg egentlig lite om Julias utdannelse, og fikk faktisk ingen utdannelse. Og det var kan hende grunnen til at Julia etter hvert ble temmelig kravstor. At forholdet mellom dem var problematisk, ble hurtig allment kjent. Og ryktene gikk om begge to. Elisa ble kalt en oppkomling, det var han jo for så vidt. Hun kom fra beskjedne forhold, hun ble kalt en hore, en dekadent, en lakei for aristokratiet, og ikke minst en uegnet og dårlig mor. Ingen tenkte på hvordan hun med to tomme hender hadde arbeidet seg opp denne posisjonen hun hadde. Datteren ble sett på som et speilbild av moren, ble mer og mer opptatt av det glade liv, og 19 år gammel giftet hun seg mot morens vilje med sekretæren til en teaterdirektør. Moren skrev i sine memoarer, for hun skrev faktisk memoarer, at Julie viste null takknemlighet for alt det er gjort for henne. Det er jo mange mødre som mener det, og sine døtre, når de ikke helt følger. Og så er det spørsmål, malte hun dette bildet for å henge ut sin egen datter som et ludder? Mange har ment det. Denne Julie døde allerede i 1919, skilt, ensom og fattig. Og da, på det tidspunktet, hadde moren mistet all sin kraft og styrke. Hun malte lite de siste 30 årene av livet sitt. Hun malte altså, dette var ennå malt i St. Petersburg. Og så malte hun der også prinsesse Louise av Prøysen. Hun var en usedvanlig populær dame i Prøysen. Hun har malt slik, men også malt på denne måten her. Jeg kan nesten tro at det var to forskjellige, men det er faktisk det samme. Og dette var det faren som ønsket, fordi hun hadde en så stor stjerne, og fordi at Katarina hadde anbefalt at hun hadde to døtre som var nært knyttet sammen, men at denne Louise, som senere også ble dronning, at hun skulle bli malt av den store Elisabeth Lebrun. Og her også en operasangerinne, Grassini, som bodde i St. Petersburg på denne tiden. Operasangerinne hadde jo ikke helt den samme status som de har i dag. De ble sett som nokså lettlivede. Det var flere som hadde lyst til å bli operasanger, men ble advart fordi de mente at det ville føre til et
liv som ikke var helt etter boken. Hun malte også efter at hun vendte tilbake til Paris. Det gjorde hun da, fordi at efter 95 så var jo Frankrike blitt en republikk, og da var situasjonen, da var terroren over, og da fikk hun lov å komme tilbake. Og da malte hun en del av de adelige som var igjen, for det var ikke alle adelige som ble halshugget. Og en av dem hun malte var denne Madame de Steil, som bodde i Paris. Hun var egentlig sveisisk. Hun var gift med en svensk ambassadør. Navnet kommer derfra. Han heter de Steil Holstein. Og var ambassadør i Paris. Og hun var forfatterinne, og hennes første bok var en bok om Corinna, som var en gresk poet fra Boetia, som var kjent som en av de store dikterne. Så dette er et kompliment til henne, en måte å fortelle at vi vet at du er en dikter, og hun var en dikter som har lavet mange ting, ganske store romaner også, med et visst erotisk preg. Men her er hun da malt slik at man kan se at hun er dikter, fordi hun bruker en lyre, og så spiller hun da den personen som hun også skriver om i sin første verk. Og helt på slutten av sitt liv så malte hun denne skytshelgeninnen. Og det er jo kanskje ikke akkurat hennes største bidrag. Det ser nesten ut som en norsk folkedrakt. Men hun lavet altså også en rekke selvportretter som vi skal se nå til sist. Hun var en vakker dame. Og ikke minst her, hvor hun maler seg selv som malerinne. Hun var også eftertraktet. Og her altså det vi allerede har sett med datteren. Og så igjen et selvportrett, hvor vi ser henne male penslet. Vi ser at hun har malt et portrett. Det er det som man aner på dette lærretet. Og så ser vi her enda et selvportrett, hvor vi ser at hun har risset opp et bilde, og så et portrett fra 1800. Hun maler altså sånn cirka til 1810, og efter den tid så legger hun for det meste pensel ned. Og så har hun da malt en del landskaper også. De meste fra Schweiz. Det er uten datering, men man tror at hun malte dem i den tiden hun bodde i Wien. At hun da var opptatt akkurat av det sveisiske landskapet. Hun hadde jo brukt landskapet som bakgrunn for svært mange av sine portretter. Men her ser vi da disse typiske dalene her i Onsbonden. Hun er også datert til 1808, dette bildet her, så det er litt senere. Og da bodde hun i Paris og reiste opp til Schweiz. Og her også i innsjøene i Schweiz fra samme år i 1808, da hun altså bodde i Schweiz en tid og malte disse landskapene. Da gikk hun bare for en tid bort fra portrettene, og jeg tror ikke hun solgte disse. Jeg tror hun lavet dem mer for seg selv. Det vet man altså ikke helt sikkert. Her er Mont Blanc, som er lavet med dette treet som står helt i midten, og som da bygger fjellet seg opp bak det. Ligner mye på det Caspar David Friedrich gjorde. Det kan jo være at hun har sett Friedrichs bilder, men det kan også være at hun har funnet på dette selv. Men mange mener at hun var i Tyskland også, og at hun kan ha sett hans bilder.
og blitt inspirert av det. Dette året i 1808. Og så ser dere det samme stedet for så vidt, eller i hvert fall samme dal, hvor vi igjen ser med det snedekte Mont Blanc i bakgrunnen, og noen fosser og disse karakteristiske trærne i forgrunnen. Og her er penselstrøkene også mye mer synlige. Så man mener at det er mulig at dette var studier og ikke ferdige verk. Også sånne nattebilder som dette. Dette vet man ikke helt når hun laget. Men vi ser altså gjennom disse trærne, så ser vi inn til en bro og et landskap bak. En natt hvor det er noenlunde lyst, og så et bål på venstre side. Og der er det et menneske som spiller mandolin. Og her er det igjen mandolinspillet. Her er igjen et lite bål. Det er tatt fra samme sted for så vidt. Men her er antagelig månen oppe. Men vi ser den ikke, for den er skjult bak trærne, men vi kan se at den har sitt lys nede i vannet. Og det er ganske interessant i disse bildene her. Vanligvis så ser man den nesten utelukkende som en portrettmaler. Men hun var altså ikke bare det. Hun arbeidet også med landskaper. Ikke mange av dem, men noen av dem. Så selv om man har en tendens til å avfeie kvinner på denne tiden ved å si at de hadde et sånt lite repertoar, og det hadde de for så vidt, fordi at efterspørselen var så stor. Det er klart at de arbeidet mye med portretter, fordi at der kunne de tjene mest penger med en gang. Skulle de stille ut ha slike bilder som dette? Det var ikke oppdrag. De måtte på utstilling, og det måtte folk se dem på utstillingen for å kunne kjøpe dem. Så det var mye enklere å leve som portrettmaler, for da fikk man oppdrag, og man fikk betalt med en gang, fordi man arbeidet for rike kunder. Og så mange penger som hun fikk for portrettene i St. Petersburg, hadde hun aldri tidligere fått. Så hun ble en meget formuende dame som levet av sine penger resten av livet. I den senere tid så er det kommet en hel del litteratur om henne. Og det er det som er interessant med disse kvinnelige kunstnerne, at det kommer mye litteratur om dem. Dette er hennes egne memoarer. Hun gjorde dem ikke helt ferdig, men hun forteller der om hele sitt liv, når hun begynte å male, hvem som inspirerte henne, som vi også har vært inne på, og hvordan hennes karriere var, hvordan hun ble kjent med Marie Antoinette, hvordan de ble venner, og hvordan hun altså malte over 30 bilder av henne. Alt dette forteller hun da i et meget levende, i meget levende stil. Hun er faktisk ganske en god skribent. Og det var viktig for henne, og hun tilbrakte mye av de senere deler av livet, hvor hun ikke malte særlig mye, med å skrive disse memoarene. Hvor hun også tar opp forholdet til sin håpløse datter, som hun faktisk ikke hjalp på slutten av hennes liv. Og så har det vært holdt mange utstillinger av henne i den senere tid. Og det har kommet mange bøker om henne. Og det gjelder nesten alle de kunstnere vi nå har snakket om i dag, som inntil 1970 var totalt ukjent, men som nå er gravet frem, og man har skrevet bøker om dem. Og her også en annen bok som er skrevet om henne. Så i dag så er det ikke vanskelig å få kunnskaper om dem. Neste gang blir den 27. oktober, og da skal vi snakke om denne damen her, Adelaine Giard, som levet samtidig, men i et litt annet miljø, og som var en ivrig kvinnesakskvinne. Og så skal vi ta for oss den første fotograf, kvinnelig fotograf, som heter Julia Margaret Cameron, som er en ytterst interessant dame,
som har lavet noen meget interessante fotografier som har hatt stor betydning for eftertiden. Den siste forelesningen i dette semesteret blir den 15. desember, og da skal vi se litt på de impressionistiske kvinnelige malerne. Takk for oppmerksomheten.